Hei, og velkommen tilbake til en helt ny episode av Mino Spillers på Smash Bros. Classic Mode. Og i forrige episode så gjorde vi oss ferdig med Super Smash Bros. Brawl del av rosteren. Og i denne episoden så er Smash Bros. Wii U og 3DS den som skal begynnes på. Og vi begynner da dette her med Villager, og Villager er ikke en karakter jeg liker å bruke så veldig mye. Dessverre. Selv om han kommer fra Animal Crossing, som er en av de mest, ja, som er egentlig en ganske bra serie, for å være helt ærlig, så har jeg ikke brukt Villager så veldig mye. Villager er grei, og fantastisk at vi endelig har liksom en representant fra Animal Crossing, men Villager er ikke den karakteren jeg liker å bruke, dessverre. Det er litt synd å si det, men og så tror jeg forresten at designet på Villager er basert på Wild World, eller et eller annet sånt nå. Fordi Isabelle er New Leaf, så det er det, liksom. Ellers så er ja, hva skal jeg si for noe? Ja, Villager er det er en kul karakter, det er det jo, for så vidt, på en måte. For det er jo stilig at de faktisk sier det at Villager ble med i Super Smash Bros. Wii og 3DS. Og det var vel en av de første karakterene vi fikk vite om nå, egentlig, når spillet ble liksom revealed. For å si det sånn. Ja, come on. Men mellom Villager og Isabelle så får jeg ikke Isabelle. Bare fordi at Isabelle er fantastisk karakter. Come on. Hvis jeg klarer å råke. Jeg klarer etter, vet du. Jeg trodde du skulle sprenge meg ut av banen, da. Ellers gjorde du ikke det. Come on. Det er typisk. Og det er en grunn til at jeg ikke bruker Villager så mye, for jeg er heller ikke så flink med Villager. Jeg er ikke så flink med Isabelle, eller for det tatt jeg, men jeg bruker Isabelle for at, vel, det er en karakter jeg liker bedre. Derfor så har jeg også prøvd å begynne å maine henne for, og nettopp det å prøve å bli god med i hvert fall én av Animal Crossing-karakterene, i hvert fall. Og da har vi det som duker oss, det er nice. Earthbound, eller Mother, som nå også er kjent som, for så vidt. Det er ikke akkurat en serie jeg har prøvd, men egentlig aldri prøvd, for å være helt ærlig. Så ja. Det er jo vel ikke så veldig mye annet å si enn at ja, come on, kan jeg få nei da. Jeg fikk ikke den der assist drop-in der, nei. Come on! Sånn, ja. Men mellom Ness og Lucas, så får jeg ikke Lucas. Og det er egentlig bare, det er ikke noe spesiell grunn til det, det er bare annet enn at jeg vet ikke, det er bare fighting-stilen, liksom. Den passer meg bedre med Lucas. Eller for å si på en annen måte, jeg er flinkere med Lucas enn det jeg med Ness, for å si sånn. Så det har noe med det å gjøre. Og det har vel litt av det med samme grunn når det kommer til Villager og Isabelle nå, egentlig. Bortsett fra det at jeg liker Isabelle bedre, liksom. Come on, Dr. Mario! Der, ja! Kaste en bowlingball på deg, så går det ut, vet du. Og da er det Wifi-trenere, ja. Begge to tar det med. Det er nice. Og hvis jeg ikke husker feil, så er Villager så enkelt at det er Master of Kansas. Jeg tror ikke det er noe spesielt, mer spesielt enn det. Det passer kanskje best nå, med tanke på at Animal Crossing har egentlig ikke noen ja, en bad guy, for å si sånn.
Oi, du klarte å kaste meg ut av banen, det er typisk. En vinn, en tap. En vinn, en tap. Sånn, ja. Det er sånn det skal gjøres, vet du. Det er sånn jeg skulle gjort det fra begynnelsen av, vet du. Jeg tror at nå var det med å... Ja, nå gikk de egentlig sakte, så jeg har grunn til at det gikk så bra. Men, pitt, pitt! Come on! Ja, der tok jeg det, Isabel. Nice. Det er fint da at vi tok Isabel så fort som det faktisk klarte å gjøre det. Og der fikk vi bra poengsum. 0,9. Nice. Og da er det... bonusbanen igjen. Så vi får... prøve å... komme oss gjennom her, tenker jeg. Det er en ting da som er litt stilig med Wilfred sin recovery move, for eksempel. Det er jo... Og det er jo rett og slett en reference til, er det Balloon World, den teknologen heter? Til å spille. Det er hvor du er en sånn fyr med ballong på huet, og så skal den... ja. Den minigamen ble faktisk recreatet i Nintendo Land på Nintendo Wii U. Så det synes jeg, det er jo litt stille, det har jeg faktisk synes er morsom, da. Da er det Master Case igjen. It's time to finish this off! Ups, det er jo litt alt. Ah, du tok meg etter. Jeg tror Rockness Vito er, men... litt nok til at jeg ble sittende fast i hvert fall. Den bowlingkula der, den gjør veldig mye skade. Det er bra, det. Det er veldig bra, egentlig. Åh, oh, come on! Ja, ja, det er bra. Det er ikke det spikes fra bakken vekk. Der. Jeg kan bare spamme bowlingkula, for den gjør veldig mye skade. Det er bare bra. Han gjorde veldig mye skade frem til der, i hvert fall. Oi! Du trapp meg, ja. Det var ikke meningen da. Ah, kom igjen! Slipp takken på meg! Slipp, slipp, slipp! Sånn, ja. Wow. Come on! Den der pocket-grene, den er ganske useless på boss-fighten her, egentlig. Kan vi? Nei, det var ikke det jeg skulle gjøre. Sånn, ja! Jeg fikk ikke gjort det jeg tenkte på å gjøre. Og da... var vi ferdige der, egentlig. Så da er vi uten annet å gjøre enn å se bildet og Fight Spiriten. Og Fight Spiriten er garantert en reference til Wild World. Som er DS-spill, egentlig. Det var DS, var det da? Eller var det en Wii? Jeg tror Wild World er DS, men noe som at den kanskje var på Wii også. Men jeg... det er i hvert fall en av dem. Ok, det der var litt sånn stille da. Men, fight-spiriten er... den. Vi fikk... gutteversjonen, da.
Så da er det vel en jenteversjon også, vil jeg tro, og den kan hende jeg har på hovedfila. Det er jeg ikke sikker på, men jeg tror det. Men det var i hvert fall Classic Mode til Villager. Så da er vi egentlig ferdig med han, og da er vi Mega Man i neste episode. Så da skal jeg hoppe rett opp på denne episoden, for jeg vil game Mega Man sin Classic Mode så å si med en god. Etter at jeg har ferdig spilt inn denne episoden, så å si. Så da takker dere så veldig mye for at dere så på. Og hvis dere vil se mer som Smashbox på kanalen, så trykk gjerne like og abonner på kanalen. For det setter jeg veldig stor pris på, og så er det med å få hjelpe kanalen til å vokse. Spesielt hvis du deler videoen også. Og så, ja, da ses vi i neste episode, folkens. Så Mega Man i neste episode, det kommer til å bli topp. Takk for at du så på, og ha det bra.